alle sammen, og velkommen til Clash Royale mandag. I dag så tenker jeg at vi skal prøve en kroneduell, der man egentlig velger litt kort underveis, eller på starten, så la oss starte. Ok, det første vi kan velge er en lakker. Her tror vi, jeg har egentlig lyst til å bruke prins, nei prinsesse, nei jeg husker ikke den heter, der. Vi kjører den der. Og så klart han. Jeg bare burde ta den andre egentlig, men sånn er det. Lykke til med en hashtag tommel opp. Veldig viktig det. Jeg begynner med X-bue. Ok, X-bue er ganske kjekt å ha. Ok, han setter ut en bowler der. Så da må vi bare egentlig gjøre slik. Og så setter vi den der. Så håper jeg at jeg rekker å ta ut litt ting før, ja, før det blir tatt ut. Det gjorde jeg ikke. Skal vi se, hvis vi bare setter den der. Sånn. Da gikk prinsessen vekk. Eller prinsessen, og så setter vi den der. Bare for å få rusha litt på han. Mensetårnet er ute. Oh yeah! Veldig bra det. Ja, det var ganske grei nok det, synes jeg. La oss starte med en... Vi venter litt der. Vente og se hva han gjør. Ok, vi setter den ut der. Tenker jeg. Og så setter vi den der. Why not, tenker jeg. Bare for å gjøre det. Har vi ikke sap? Eller, jo, sap. Ok. Da tenker jeg, og der kom hun, ok, hvis vi da setter den der, og den der, da begynner hun å bli tatt ut ganske fort. Kommer han med en, sånn der, jeg husker ikke hva den heter, men sånn der. Ok, vi får da sette den cirka der, så får vi heller bare drite oss ut med det der, fordi jeg trykket litt feil, men sånn er det. Ja, ja. Min feil. Greit nok. Vi får bare få det ut så fort som mulig. Sånn. Han bruker sap. Sap er en ganske bra ting å bruke. Ok, vi kjører den sånn cirka der. Og så kjører vi den der, bare for å få den ut av verden. Der, og så setter vi den der og den der. Bare at de får ned. Sånn, tusen takk. Bowler, gjør jobben din nå. Ok, vi har dem. Ok. Ja, vi fikk den ut. Så lenge jeg klarer å defende greit nok, så er jeg fornøyd. Det er cirka 20 sekunder igjen. Han får en regelmessig bra push. Eller jeg fikk en ganske regelmessig bra push, heter det. Vi setter den foran der. Sånn at jeg i hvert fall får defenda litt. 5 sekunder igjen. Og bra spilt. Veldig bra spilt. Yeah! Når jeg er like godt i gang, så må vi jo bruke det å ta en gang til. Vi tar jo der, og så vi tar zap. Der, vi tar en slik, og en tenker vi slik. Så der, navel. Ok. Lykke til med en hashtag tommel opp. Tusen takk til deg. Dette her ligner litt på et dekk jeg allerede har brukt nesten. Det er ikke helt likte et dekk, men det ligner. La oss, ok, du velger å kjøre der. Så hvis vi bare får gjøre slik. Ok, du får, oi, Inferno tommer. Ja, det gikk ned. Vi må bare gjøre sånn. Oi. Ok, vi må da. Skal vi se, klarer den? Ja, den klarer det der. Da må vi bare bruke bomber. Han bruker en ismann. Da tar vi og sparer litt poeng her. Tipper at vi setter en vakyr der. Skal vi se om vi klarer bare å avcharge den.
Nei. Jeg traff den, men greit nok, greit nok, greit nok. Vi tar en sånn der trist i baken. Ok. Kommer vi med der. Setter vi den foran der. Tenker vi å sette en bombe bak der, slik at du kan gjøre litt damage i mellom tida. Kom igjen nå, gjør damage. Thank you. Kom igjen, hvem kom først? Ja da. Dette er bra. Du kommer nesten, ja, du kommer fram og gjør litt damage her, det liker vi. Men det var ikke så veldig mye damage du fikk gjort. Nå kommer spørsmålet, hva legger han ut? Bra spilt. Bra gjort. Bra spilt. Takk. Ok, vi setter bare ut en vakyr på venstre side. Lurer på om han har gitt opp. Det hadde han ikke. Sånn. Så lenge han, jeg får det litt her, så er jeg fornøyd. Så setter vi den der i forveien der, med en bomber bak der, så vi får pusha litt. Setter vi den der. Bare for å få pusha greit nok der. Fikk vi ned siste tårnet der. Bra spilt der. Vi gjorde sånn og sånn. Bra spilt. Bra spilt. Tommel opp. Yeah! Det gikk altså greit, synes jeg. Jeg håper dere likte denne episoden her. Hvis du gjorde, ta og lik denne videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det. For da kan du bli en del av linselyser. Og nå er det ikke lenge til jul. Så jeg håper dere får det dere ønsker til jul. Vi snakkes. Ha det bra.